Jeg har trua med en liten reveal i dag, jeg. Så det... Skal vi skifte helt tema nå? Ja, et lite øyeblikk bare. Ja, for jeg vil egentlig snakke mer om viksen. Ja, vi kan godt snakke mer om det etterpå, men la meg slippe til litt også. Ja, ok. Så det jeg føler er hvis alle som er til stede her nå kan bare lukke øynene litt. Jeg også? Ja, alle. Ok. Lukke øynene, skal jeg si for når dere kan åpne. Hva er det du skal? Jeg skal revile noe. Revile det? Er det en hund? Jeg skal rett rive av hette. Åh, jeg er så glad i sånne valper. Jeg håper det er en sånn valp med sløyfer rundt. Ja. Så jeg bare kan susse på. Men det er nok helt sikkert noe annet. Jeg sitter her med hendene foran øynene jeg nå, og bare gleder meg. Og så hører jeg at det gikk i en glidelås, og da ble jeg jo livredd. Nå kan du åpne igjen. Det er fantastisk! Jeg bare tenkte... Altså... Herregud, så lite hår du har på magen! Ja, jeg har jo nappet det. Å, herregud, Hans Morten! Jeg kan bli rørt. Jeg kan rett og slett bli litt rørt. Dette er litt sånn puffermer, og litt sånn... Jeg vet ikke hva jeg gjør. Jeg reviler også. Ja. Jeg tar av meg den, da. Det, ja, okay. Så deilig! Ja, men... Tusen takk for denne... Det var en homasj til deg. Vet du hva jeg føler dette her er? Kjærlighetsspråket ditt. Jeg føler nå at du... For du har vært ganske kvasse. At nå er du en liten teddybjørn i leopard. All in. Jeg elsker det. Reis deg opp for å se litt. Du kødde, du hadde buksa. Er det en tights? Nei, æsj, jeg ser jo babben. Ok, jeg må, for de som ikke ser dette er dårlig radio, men det er jævlig bra TV. For de som ikke ser dette på klipp i sosiale medier, nå er altså Hans Morten Hansen, a.k.a. senior influencer, kledd i en vanvittig leopard fetisj-antrekk. Med en, har du fått sydden spesielt? Den er spesialsydd, ja. En topp med puffarmer og fine... Den var kjempe... Hva størrelse er det, tror du jeg kunne passe den? Den er medium. Åh, det passer ikke jeg. Nei, han er ikke medium. Og så er den nydelige. Den der også ser veldig mye ut. Han er helt herlig. Tusen takk. Og når du da ikke har trusa på... Åh, nei, har du ikke? Jo, jeg har det. Men du, leopard, du klær det. Du klær det så godt. Nei, jeg sto jo og så på dette i speil hjemme, og fikk bare bekreftet at det er en ting i hele verden som klær leopardmønster, og det er leopard. Nei, du tar feil! Det skinner i øvnet. Akkurat du fikk en sånn sparkle. Det er det jeg sier om leopard. Ok, leopardmønster har jeg gått med siden jeg var 12 år. Ja. Det er ikke trend for meg. Men jeg synes at det er en sånn... Føler ikke du det litt sånn... Jo, jeg har gått med dette siden jeg var 59 år, og kjenner at det blir med dette. Nei! Men... Slutt å tull! Du skal gå med det! Jeg elsker det. Er du gal? Vet du hvor? Jeg bor på Storhau. Åh, jeg ble helt svimmel av glede. Folk der oppe, folk som bor der, de har jo levet med trusselen av ekte leoparder. Ok, med skåle. Dette her ble, tusen takk, you made my day, my weekend, my week, my month, my year. Det tar du på deg på viksen. Det var jo det, selvfølgelig. Åh, ja! Vi går på rød løper med dette. Jeg har jo en leopardsuit som er ganske teit. Og jeg ser for meg overskriften, og der gikk den karrieren til helvete. Nei, for du skal jo uansett slutte. Ja, men jeg skal ikke slutte. Som turnerende komiker. Ja, det skal jeg, men jeg har jo tenkt å gjøre andre ting. Vet du hva, du bare huker av 9. februar, og så har du antrekket klart. Men hva sko skal du ha på deg? Du må ha leopardsko også. Jeg har noen. Du kan få se om du passer dem. Hva størrelse er du? Å, herregud, så glad jeg er. Jeg har en hatt også du kan få låne. Jeg kan gå med lua, du kan gå med hatt. Du kan gå med hatten. Jeg kan gå med lua, ja. Ja, men nå er i hvert fall antrekket bestemt, merker jeg. Å, dette var gøy. I love you. Jeg vet ikke om jeg klarer å fortsette denne podcasten nå, for nå er jeg helt tatt av banen, men det er der må du slutte med. Nå sitter han altså med hendene bak. Jeg får se en gang til. Hva er det du gjør? Ta hendene bak håret, og så kommer altså navlen frem. Men den var ikke håret det, og du har ikke nappet den. For jeg ser jo at det er hår der, men det er overraskende lite. Og de som klippte navlestrengen på deg, de har gjort en dårlig jobb. For det var et svært krater. Det kan ha med benyn å gjøre. Nei, vet du hva? Jeg er så glad. Tusen takk. Jo, bare kjekt. Hvordan kommer vi videre for dette? Nei, da er jo... Har du forslag? Jeg kan jo ta på meg igjen.
den skal bare være resten av episoden. Vi må bare si det er veldig kaldt. Ja, men bare sitt sånn, du blir varme etter hvert. Det er leopardefetten. Jeg skal liksom, denne samtalen mellom oss nå, den skal foregå sånn som dette. Jeg føler at jeg skal bli litt Siv Stubbsveen. Husker du hun? Jeg husker veldig godt Kjærlighet Siv Stubbsveen. Kjærlighet uten grenser. Ja, og de hadde jo en helt fascinerende mailadresse. Ja. Kug. K-U-G. K-U-G, ja. Ja, ja. Så for østlendingene betyr det jo ingenting, men for oss som faktisk skriver det ordet med G. Ja, ja, man har nettopp snakket om pikkhøyde, så nå kan det være at ja, de skjønner. Ja, nå er det for sent å prøve å bli følsomme nå. Men du, skrev du mye inn til den, siden du husker så godt den? Nei, men det var jo det eneste tilbudet som var tilgjengelig på den tiden av døgnet. Ja, hva ja. var det egentlig de handlet om? Var det, det var ikke folk sånn? Kunne sende inn slags ønskelåt. Låt? Ja. Med at Olav på Sortland har lyst til å sende en låt til kjæresten sin som sitter på Bredtvet kvinnefengsel. Åh, men ja. Men sånn, utenom den siste der, så er det jo ganske skjønt. Jo da, men det er, altså nå, altså dette, vi må ta høyde for at dette var jo lenge før sosiale medier og, de, ja, ja. Og teknologiske fremskritt, så nå gjør at nå kan du bare ta en sang og så sende den til vedkommende, i stedet for å gå via Siv. Ja, nettopp, men ikke bare det. Nå kan du jo, og dette her er jo faktisk en del av influencerbransjen som jeg ikke er oppi. Altså, jeg viser jo ikke mannen min jeg, i sosiale medier. Nei. Ikke ungene heller. Og jeg har aldri lagt ut en kjærlighetserklæring til min mann på Instagram. Hva synes du egentlig om det som fenomen, det der greiene der? Jeg tenker at det er, altså, hvis de skal bli dratt inn i et mareritt som de helst ikke vil være i, så kan det godt ligge. Ja, du mener partneren? Ja. Ja. Ja, for det er ikke alltid at partneren vil. Nei, partneren, nei, og jeg har jo stort sett hatt partnere som ikke vil noe. Ja. Ja, partnere så de, i flertall. Så de må jo overtales. Ja, ja, nettopp. Men du har heller ikke spydt ut med kjærlighetserklæringer til dine hjertekorde? Det har jeg ikke. Nei. Mine, det er jo bare ei. Ja, eller ei nå, ja. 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 Eller tidlig. Ja, ok, nå skal ikke jeg rote inn i privatlivet ditt. Nei, men jeg synes at det er en sånn greie du egentlig... Altså, de kongelige, de, ikke akkurat de kongelige, men andre er jo veldig på å beskytte familien sin og sånn. Sånn som oss, med sånn som de kongelige, oss, ja. Men det er også de kongelige. På en måte de kongelige i influencerbransjen med beverne om privatlivet. Og jeg tenker det blir litt i overkant og så liksom viser hvor jævla lykkelig du er alltid. Ja, og så vet du hva, når jeg ser det, når jeg ser sånne kjærlighetserklæringer, og når det er farsdag og morsdag og Gud vet hva, ja. Og de bare plastrer ut hvor lykkelige de er, så vet jeg av erfaring at det ikke stemmer. Nei, de er ikke så lykkelige. Jeg tror de faktisk er mindre lykkelige enn de som ikke gjør det. Det eneste som er sant i de greiene der, er at det er faktisk farsdag eller morsdag, men utover det, så den lykken, den eksisterer ikke. Nei, for lykken, den er her og nå, i hverdagen. Ja. Ja, og det er de små tingene. Og nå kjenner jeg på lykke. Gjør du det? Ja, nå føler jeg at det flyter litt bedre dette her. Ok. Jeg tar ikke for mye plass nå. Vel... Nei, jeg er ikke sånn, jeg så unnskylder meg altså. Nei, det var litt overraskende. Ja, men jeg har bare skjønt at jeg trenger ikke å skrike inn i mikrofonen. Det gjør du ikke. Og det er veldig gøy å høre det jeg snakker. Ja, så nå er vi on a roll. Nå er vi on a roll. Men du. Der var du i gang. Jeg kan jeg friste med litt bridge-blanding? Jeg har aldri spist det, men du har altså et stettglass her. Hva faen er det for noe? Jeg er ikke lakris. Jo, de der lange, tunne her, er det lakris? Det er litt lakris. Ja, det er sikkert det ekleste. Jeg tar en av de, og så er det en sånn, hva det er da? En sjokoladeplett. Kan være. Skal vi høre? Dette blir jo en sånn ASMR. Har du fått med deg det som trend? ASMR. Hør, hør nå. Nei, det funker ikke. Dette nå. Hør da. Du får gjøre det. Det er fikk du. Var det en ASMR? Hør nå, hør nå. Ja. Og så smatting, det liker ikke folk. Men ASMR, alt som knuser, alt som rives, alt som på en måte demonteres. Du kan også høre den der, når du drar slim fra okay. hverandre inni mikrofonen, heter det der. Da hører du en sånn lyd. Når du drar slim inni mikrofonen? Ja, eller sånn, drar det fra hverandre. Sånn slime. Ikke sånn slim som du har i halsen som 60-åring. Det er sånn slim som du lager på kjøkkenbenken av barberskum og linseveske. Her... Jo, jeg har hørt om fenomenet, men ok. ASMR. Er det noe vi kan starte med i denne podcasten? Nei. Nei? Men du, siden vi er inne på... Hvis det er noe så jeg skulle reve fra hverandre og demontere, så sitter det rett med siden av meg. Vi trenger ikke liksom
ødelegge kjøkkenbenken med barberskum og linsvæske. Og med dette, tempelet mitt, så ville det jo faktisk vært den deiligste ASMR-en ever. Ja. Tenk deg lyden av meg demontert. Jeg får så mange bilder inni. Men du, ok, ja. ASMR, det hadde du ikke så veldig kjennskap til. Men hva står de bokstavene for? Det vet jeg faktisk ikke. Nei, ok. Ja, ok. Men jeg vet jo hva det er allikevel. Ja. Jeg har jo vært influencer lenge, lenge før deg. Ja. Men har du da hørt om GRWM? GRWM? Det er også en trend, en okay. svær trend. Hva er det? Get ready with me. I hva betydning? Nei, da står en influencer altså på badet, ja. Og så gjør hun hudpleierutinen sin, ja. På morgenen, og sminker seg og gjør håret, mens hun snakker om helt andre ting. Okay. Så da tar de sånn, get ready with me before going on the lunch with my girls. Ja, hvis jeg skulle begynt med noe sånt, så kan jeg love deg at det hadde blitt et jævlig kort innslag. Jeg hadde bare stått foran speilet og sett meg selv og tenkt, her var det ikke mye å rette på. Men jeg vil se det. Kan du være så snill og lage en post om det? Selvfølgelig. Get ready with me med senior-influencer. Ja. Jeg har jo da på mine 12 år i sosiale medier aldri lagt en sånn en. Da skal jeg gjøre det. Hva er det hett for noe? GRWM. Get ready with me. Men gjør noe da. Jeg pleier jo, altså jeg har jo faktisk stått på badet og nappet skjegg. Ja, det har jeg sett faktisk. Har du? Ja, men tro meg, ved en feiltakelse. Men hva, hvorfor rynker du sånn på? Altså, kvinnfolk skal jo ikke stå og nappe skjegg. Skal vi bare ha det da? Nei, du kan nappe det, men ikke vis det til folk. Jo, for det er jo naturlig. Du, Hans Morten, vet du hvor jeg har hår? Jeg har hår overalt. Skal vi ta en reklampause? Vi er jo født sånn. Hæ? Jeg har like mye hår som deg, bare det at det vokser det litt annerledes. Nei, så det kan jeg stå på badet, get ready with me, og så kan jeg stå og nappe. Jeg skal faktisk lage en sånn egen reel, sier jeg. Jeg skal spare litt nå. Og så skal jeg la liksom... Er dette noe som kommer tilbake igjen? Er det et tilbakevendende fenomen? Ja, eller hvis du skal lage en get ready with me, så skal jeg lage en get ready with me. Og da skal jeg lage at jeg napper. Og du kan lage at du trenger ikke noe for det så fine. Bare tanken på at jeg skal lage et eller annet hvor jeg napper. Men jeg skal lage at jeg napper. Du skal se på at jeg napper. Jeg har ikke lyst til å se på at du napper. Det kan jeg love deg. Jeg har hår på brystvorten også. Det var kjempefint. Altså rundt aorta, eller hva det heter for noe. Aura. Aorta er jo hovedblodhår også. Hva heter den der brystvorta? Aorta? Areola. Oi, ja. Jeg har lest meg opp. Altså, du... Men hvis du har hår i aorta, så tenker jeg dette er en medisinsk sensasjon. Så han liker ikke Simone. Nei, men hvorfor, altså det er jo litt spesielt at du, altså Simone er jo mer vanlig enn Simone. Ja, nei, for det er fransk. Jeg vet at det er fransk. Og hun mamma, og du har apostrofen, det var en apostrof, det gy, så det heter han går feil vei. Det gy, uff, du er fader på. Jeg har språkutdannelse, jeg må du huske. Ja, det tror jeg på. Lang og tung språkutdannelse. Hva heter han, gymnas? Ja, helt fantastisk. 2 år på språklinjer. Tung fordypning i fransk. Ja, men dette er mer enn hva folk vet, så jeg imponerer. Det er ganske mange som vet det, for jeg snakker om det. Det er show jeg har turnert med i over 2 år nå. Men, ja, du er egentlig foredragsholder når du står der oppe og snakker om språket. Vi var 2 gutter i franskklassen. Mm. Det var meg som kunne fransk. Ja. Så var det en halvautomat som ikke var så god i fransk. Etter 2 år med tung fordypning i fransk kunne han si 1 setning. Ja. Og det var «Je suis une cravate». Oi. Som betyr «Jeg er et slips». Og det er en setting du skal ha så sykt flaks for å få brukt for noen gang. Selv i fransktalende land, ja, det er så er det vrient å lure den inn i en samtale. Ja, det fleste, jeg kan jo ikke fransk, men jeg kan jo det da, voulez-vous crochet avec moi. Ja, men så har du noe som heter voulez-vous crochet avec moi. Har du lyst til å hekle med meg? Er det sant? Ja, det er helt sant. Nei, dette tror jeg ikke på nesten. Det er helt sant. Okay. Og siden jeg har da snakket om kravatt, ja. Som er det franske ordet for slips, hvis du husker det. Det er 18 sekunder siden jeg sa det. Så har jeg lyst til å si noen få ord om opprinnelsen til det uttrykket. Mm. For det var under de svenske innbyrdelseskrigene. Ja, da var borgerkrig i Sverige i sin tid. Mm. Og den ene parten benyttet seg av kroatiske leiesoldater, som var kjent for å være totalt likegyldige til andre menneskers lidelse. Åja, de er drapsmaskiner. Rett og slett drapsmaskiner. Og de gikk med et halstørkle, som var knyttet på en bestemt måte. Ja.
Og da kalte de det for à la croat, altså som kroatene gjør det. Oh, ja. Og derfor ble det til kravatt på slips. Å, oh, herlighet. Ja. Gud, så hvis du lurer på sånne ting, så må du bare spørre. Ja, så skal nei, du få svar på det. Jeg lurer ikke på en drit av det. Og om 18 sekunder så har jeg glemt det. Men jeg synes det var hyggelig mens det pågikk, for å si det mildt. Ja, det er alltid hyggelig for meg å dele og øse opp bøtta etter bøtta med kunnskap av den uendelige brønnen med visdom som ligger her, altså, du, rett ved siden av en totalt fraværende kjernemuskulatur. Ja, pluss at det skulle ikke mangle. Du vet mer enn meg, du er 20 år eldre enn meg, Hans Morten. Men du, takk for at du fikk Vi skal bytte sengetøy. Da vil jeg ligge i... Ja, det er ingenting som er bedre enn å dusje og legge seg i nyvasket sengetøy. Ja, det kan være veldig. Og særlig hvis det er sånn krepp. Du tuller med meg nå. Nei. Dette er bonding. Jeg elsker krepp. Jeg liker krepp hver dag, hele året. Ja. Det er ikke en sommergreie for meg, det. Jeg skjønner ingen... Nei, jeg må ha krepp hele året. Jeg har krepp hjemme nå, jeg. Jeg har krepp også! Ja. Du tuller, men jeg har ingen... Dette er gøy for meg. Ja, jeg har bestemt meg for at når jeg blir pensjonist, skal jeg flytte til krepp. Jeg også! Ja. Jeg vil ha... Og så skal jeg drikke krepp. Ja, og bare spise krepp, så sett. Og så skal jeg kreppe håret. Ja, jeg også. Jeg vet ikke hva det betyr, men jeg sier ja. Nei, nå ble jeg ekte glad for... Og det som er ekstra godt, og dette, nå skal jeg fortelle deg noe om meg selv, så jeg ikke har fortalt det så mange andre. Jeg elsker dette. Nydusja, inn i kreppen, og hvis du nettopp har barbert leggene da. Ja, men det er jo derfor krepp er deilig. Ja, det er ingenting bedre enn å gni en nybarbert legg inntil et kreppdyndrekk. Eller et underliv. Det er jo det vi gjør også. Hæ? Ja, det er derfor jeg har krepp. Fordi at jeg synes at det harmonerer godt med et nybarbert underliv. Ja, og jeg bare så for meg som gni en... Legg mot... Nei, nå ble det rart. Nei, nå ble det rart. Ja. Men dette her er... Det er ingen, jeg bare mener det, det er ingen jeg har møtt som jeg kjenner, eller perifert, som elsker krepp, sånn som meg. Jeg elsker krepp. Om du er ironisk nå, eller meg? Overhovedet ikke. Spør hvem du vil. Jeg har faktisk funnet... Nei, det trenger du ikke gjøre. Men kreppsengtøy, det er få ting som er bedre, men så finnes det noe som heter enzymvasket bomull også. Ok. Som er... Det er jo glatt, det er ikke kreppet, men det er glatt, men det også er bare helt magisk. Ja. Ja, det kunne jeg ha prøvd siden du sier det, ja. Fordi du er like glad i krepp, men jeg har et krepp nå som har store krepp. Store krepper? Ja, noen kaller det for musselin, men det er ikke det. Det er akkurat som, du vet, når du pakker ting inn i sånn bobleplast, ja. Det er så store lommer. Oi. Ja, og så... Vet du hva? Jeg må bare... Nå skal jeg si en annen ting om meg selv også. Han eldste gutten min, var jo veldig, veldig liten når han ble født. Ja, ok. Ja, så første boblejakken hans var det bare ei boble i. Det er en koselig bilde. Så da, du er fantastisk. Ja. Og vet du hva det er? Ja, jeg vet hva det er. Titelen på min første bok. Ja. Jeg har andre tatueringer. Ikke vis meg. Se her. Ikke... Du kan... Å, herregud, men jeg får ikke lov å gjøre sånn. Ja, nå, du gjør jo sånn. Jeg har ikke sagt du ikke får lov. Men under puppen, hva som står der da? Jeg viser nå... Du må løfte puppen høyere opp. Nei, nå er det så høyt det går an. Naturligvis, sannsynligvis. Ja, det er mine to one woman show. Ok. Dette er teit. Jeg kjenner, ja, jeg kjenner det selv. Jeg bare kjenner det rett før jeg begynner å blive nasa blod. Du vet at når jeg begynte med sånne one woman show, så tenkte jeg, må lage litt blest og underhenge puppen. Så når jeg ligger på gamle hjem, så løfter de puppen, så sier de, oi, hva hun har holdt på med, så har jeg liksom identitet. Du har sannsynligvis. Ja. Og så klarer jeg ikke å se det andre. Det ser bare ut som blodutredelse. Ja, for det blir jo sopp under der også, vet du. Å, herregud, må du... Du synes det er vemmelig? Jeg synes det er kjempevemmelig. Med sopp? Sopp, ja. Har du aldri hatt det? Jeg har spist champignon og kantarell og skogsopp og aroma. Ja, men det er jo en annen type sopp. Nå skal jeg fortelle deg noe om meg selv. Hold kjeft nå. Hvis jeg får slippe til nå. Pepperotrykk har du også, det sa du. Det har jeg. Og det er ikke blitt lågere siden jeg kom her. Men jo mer jeg ser på deg. Nei, hør nå. Jeg gidder ikke dette. Jo. Jo mer jeg ser på deg, så går det opp for meg at det er kun en ting som klær leopardmønster, og det er en leopard. Jeg vet ikke hva formålet er. Men du, jeg har for en bukse mye leopard i dag. Ja, den er men leopard. Men du, altså det kan jeg ta meg nær av. Ja, gjør det. For leopard er jo rett og slett min... Det er mitt varemerke som influenser. Jeg vet det er derfor jeg sier det. Men faktisk, så tror jeg at jo styggere jeg er i det, jo mer selger jeg billetter til show, for eksempel. Jeg tror faktisk det er en sånn greie. Blant damer, vi heier jo egentlig mer på de som ligner mer på oss selv, som ikke er for pene. Sant? Skjønner du? De er ikke for tynne. Og jeg kikker jo alle de buksene der. Jeg er ikke for pene. Jeg er ikke for tynne. Nei, den skal du ha. Jeg klær
ikke løpe. Nei, det gjør vi faktisk ikke. Ok, jeg driter dette. Men du, nei, jeg skal si en ting du, da. Nå skal jeg ikke banke på hvis du ikke vil innse. Ok, ja. Men er det en roast? Nei, men du har åpnet et døra. Du må ikke si ting. Bare fordi jeg snakker magen. Og med en gang jeg kommer med et motargument, så nei, nå er vi ferdige med det. Ok. Det minner meg om alt for mange andre mennesker i livet mitt. Skal vi fortsette med løpet? Ok. Men du, Tena Lady for menn, altså, jeg håper... Ja, da heter du ikke Tena Lady, da heter du Tena Man, da. Herregud. Vet nå hva du snakker om, i hvert fall. Jeg må bare, uansett, få si... den følelsen, da hadde jo vi vært på NRK og snakket om podcast, hadde vi hadde jo allerede fått avtale, vi visste vi skulle inn, vi hadde fått sponsor under hele pakken, så ser jeg den videoen at du står hele vatten i bleia, og så tenker jeg, det er ikke dette... bleia, det er en inkontinenstruse for yes. menn. Og så tenker jeg, dette kan jeg faktisk ikke gjøre. Jeg tror faktisk ikke jeg kan gjøre podcast med denne fyren her, for selv om jeg har et profesjonelt forhold til deg, og vet mye om deg som komiker og hele pakken, så du er jo faen meg en raring. Det virker jeg, som at du... Jeg vet ikke om dette blir litt for mye informasjon, men jeg har vært på do to ganger mens man så det her. Jeg håper sånn at Tena er sponsor en gang. Ja, det håper jeg. Åh, det må, for jeg har jo også... Ja, for det er dyrt. Men du, jeg har sett at Tena Lady faktisk har fått litt sånn søte truser. Ja, de var ikke så veldig søte, de, den nei, som jeg hadde. Nei, den var ganske grimme faktisk. Ja, og så merkelig nok, og det synes jeg virkelig er rart. Den er jo blå, den er jo farget blå. Ja. Og den er ikke 100% vannfast, den fargen. Hva mener du? Fordi han farger av? Det smitter av på huden min. På huden? Er han blå inni også? Inni han selve? Blå, alt er blått. Oh, ja, så jeg trodde jo det hadde gått... Fikk du blå babba av det? Jeg trodde det hadde gått blåmann i meg. Dette er gøy. Dette er helt rart. Men jeg må bare også si noe. Fordi at jeg ser jo at han er designet for sånne som har sånn mage som meg og deg. Der var du igjen, altså. Ja. For, du kan jo dra den helt. Det er akkurat som en sånn nettingtrus etter man har født. Du kan dra den langt opp, fordi det er jo viktig så ikke det spruter når du tisser, at det ikke kommer opp. Men vi kan ikke snakke om det, for de skal jo se en sponsor. Du ville frem til at du hadde sett den videoen, og tenkte du kanskje lager podcast med meg, bare fordi jeg... Ja, eller jeg synes at du er jo en løs kanon. Jeg digger jo det faktisk da. Ja, jeg er en løs kanon, og den står på et skjevt dekk i tillegg, så ja. Alt kan skje. Og siden vi er i det gavmilla hjørnet, og det er jul... Er det sant? Så har jeg... Nå må du lukke øynene dine. Ja, nå skal jeg holde på med det der. Ja. Okay. Så har jeg da en liten julegave til deg. Nei. Jo. Nå kan du åpne øynene igjen. Det er da en leopard julestrømpe. Jeg må bare ta et bilde av deg. Du er jo så fin, mann. Det er det jeg er. Se på deg. Altså. Og der er ting oppi også, er det? Å, herlighet. Jeg får alt sånn. Åh. Jeg er, om jeg må få si det selv, jeg er helt til å spise opp. Et jævligt ytre, men inni er det altså så nydelig å være sammen med deg. Nisse-sjokolade. Ja. Kan jeg få lov å åpne den, eller? Selvfølgelig. Det er ikke noe så ekkelt inni her. Rosina. Det hører meg i en julestrømpe. Appelsin, det kan jeg ikke spise. Vet du hvorfor? Nei. Fordi at jeg skal på sånn koloskopi. Og appelsin var en av de tingene jeg ikke kunne spise frem til undersøkelsen. Nei, men da kan du ta og stappe den opp der så den koloskopien også skal. Har du gjort det før? Jeg har gjort det før, ja. Opp i rektum. Og så en og en appelsin. Ja, to appelsiner. Dette er litt juletrefest på bedehuset. Oh, det er rosiner, appelsiner og noen sjokoladenisser. Og... Nei! Ja, det er helt sykt å tenke på. Så ikke... Og når vi for eksempel får en sånn ballong... opp i livmora. Hæ? For å stoppe blødning, for eksempel etterfødsel. Ballong opp i liv? Hva faen slags bursdagsselskapet til? Det er det som er så herlig, at du vet, altså, vi er kvinnfolk, vi går gjennom disse tingene. Ja, men jeg er mann, jeg går ikke til en gynekolog. Du, gidder du blåse en ballong opp i rektum? Men ok, du har to barn. Ja. Har du vært med på de fødselene? Ja. Ok, og ingen, kanskje ikke hun trengte ballong da? Men det var gjerne et eller annet. Jeg kan ikke huske at det var noe ballong involvert, nei. Ikke sikkert min mann vet heller at jeg hadde en ballong oppi der. Men det var for å stoppe blødning. Ok. Og den ballongen der, den er også meint for mannen. Ja, ja, ja. Så det er litt sånn... Kan vi ikke snakke om en trygg havn i Egersund heller? Jo, det er mye, mye koseligere. Jo, det er det undertøyet er. Ja. Så dere anbefaler meg alle det. Kan vi... Dupp oss i fondy. Bare ha det fint. Det er godt med fondy. Jeg vet det er godt. Men det lukter mye os. Det kommer litt an på om du gjør det riktig eller ei. Åja. Og om du har ostefondy, sjokoladefondy eller... kjøttfondy. Kjøttfondy. Ja. Men og det er kjøtt. Ja. Og så med ost rundt. Dupper kjøttet. Ja, nei, du tar kjøttet, og så dupper i osten.
Er det det som du mener? Nei. Å nei, hvor du dypper da? Hæ? Ja, men, når du lager, du mener raclette? Nei, jeg mener fondue. Ja, men du kan ikke ha kjøtt i fondue. Nei, du tar først kjøtt på raclette, og så dypper du i ostefondue. Nei, Veronica. Nei, jeg vet ikke, jeg har ikke vært med. Nei, du vet ikke, så ikke uttaler om ting du ikke vet noe som helst. Fortell meg da, jeg har lett om flofjære. Du har ostefondue. Ja. Da er det ost i den der fondue-gryta. Nettopp. Så dypper du, altså masse forskjellige oster. Gruyère, for eksempel. Å, den er god. Å, den er så god. Den har du på. Kanskje den beste osten til å ha i fondue. Ja, er den det? Ja. Ja, ikke parmesan har du i fondue. Nei, for det blir litt skarpt. Men du kan ha et lite hint av parmesan i. Og så tar du brød, og så dypper du opp i den. Brød, ja. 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 Du skal ikke ha kjøtt i en ostefondue. Nei. Da blir det jo ostekjøttfondue. Ja, og hva er det, bare brød og ost du holder på med da? For eksempel det. Jeg har ikke gjort det mye i dette. Nei, jeg merker det. Og så har du da med kokende olje, som du da steker kjøtt i, for eksempel, eller champignon, eller artige små pulser som du har skåret, sånn at de blir blekksprut. Ja, for jeg så for meg nå den der, det som jeg mente lagte os, det er jo ikke ostefondue. Nei, det er raclette. Det er raclette jeg tenkte på. Ja. Og det er noe i helsike. Det sitter jo i klene og i velurdressen. Og i tak også. Ja, sikkert. Ja. Litt i veggen. Du aner ikke hvor mange velurdresser jeg har måttet leve på grunn av at det oser raclette av dem. Ja. Det er ikke deilig. Og så er det jo sånn at når du sitter på, det er jo spisebord du sitter med raclette, sant? Ofte er det det, ja. Det er ikke, det er ikke noe ikke du har i sofaen. Nei, men jeg kunne tenkt meg at hvis man skulle gjort det, så måtte det være. Dette er en melding du aldri kommer til å høre. Det er sånn, ja, da skal vi informere om vårt serveringstilbud på SAS Business. I dag, på turen til New York, har vi gleden av å servere raclette. Eller fondue, ja, på flyet. Det skjer ikke. Nei, det skjer ikke. Nei. Men hjemme på spisebordet kan det gå, og det er det jeg mener med at det setter seg i tak også. Ja. Og far min, han var jo en slags raclette de siste 16 år, og han levde. Og satt jo han i en krog på hytta og bare nirøykte hele veien. Mm. Så det var faktisk en skjæreflekk i taket, over. Ja, som drypte. Ja, det drypte ikke så mye, men hadde han så det et år til, så hadde det nok mindre drypte. Skjære rett på. Ok, men det er sikkert noen der ute som får raclette til jul. Ikke det veldig 1994? Jo, men jeg føler det kommer tilbake ting. Jeg fikk en raclette, eller vi fikk en raclette siste gift av meg. Ja. Har ikke vært ute av SK. Nei. Men nå skal jeg pike det og lage raclette. Men du kan jo gi den til noen hvis jeg ikke er ute av SK. Eller lage raclette. Kan jeg få komme? Jeg vil være med. Kan vi lage raclette i podcasten? Så det her og lagt raclette? Hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Hva kjøtt har vi? Svin eller biff? Eller? Vi har alt mulig. Alt. Jeg vil ikke ha bleksprutpulser. Nei, jeg vet ikke hva. Bleksprut har jeg et jævlig anstrengt forhold til. Er det snakket om sist? Ja. Men sånn pulser, så blir en bleksprut, var det ikke det du sa? Han jo, sprenges. Men det er hvis du dypper den i kokende greier. Ja, ok. Men du vet hva, det skal vi gjøre. Ja? Hvis det er for eksempel Power eller Elkjøp eller noen som selger raclette. Sponsor? Så sponsorer de med en raclette, og så kan vi sitte her og godte oss. Ja, så går vi på Ostehuset og kjøper raclette-ost, for det er en helt spesiell ost. Ja. Og hvis noen har sånne glass med sølvløk, for eksempel Rema 1000. Sølvløk? For det hører med av en eller annen grunn. Hva er det? Det er en liten, runde løk som er tilnærmet sølvfarge. En skrelde? En skrelde og låg i lake. Ja. Men er det en vanlig gule løk som er mini? Nei, det er en bitte liten løk. Som er i sølv? Kjempeliten løk. Smaker noe? Smaker løk. Ja, ok. Jeg har aldri hørt om dette. Nei, nei. Trer du det på spydet når du hiver på rekletten? Har du spyd på rekletten? Nei, hvordan steger du kjøttet på rekletten? Men du, hvis det er noen som tenner på dette... Vet du hva? Hadde jeg hatt hår, skulle jeg greve det av meg nå. Du har jo hår. Ja, det er men, ikke mye. Greiene, men du var veldig fin på hår i dag. Takk! Ja. Wow! Det som er greia med raclette. Hva skjedde? Nei, nå går vi videre. Vet du hva som skjedde nå? Jeg snakket til deg gjennom magen din. Vi har nå bondet over ostefondue og raclette, og du bare sugler og er så varm i kroppen, for du tenker på raclette og meg, og så sier du ikke fine på håret. Det er så skjønt! Det er bare små drypp med kjærlighet hele veien. Små drypp er vel ordet. Åh, dette er deilig. Det er drypp. Jeg trenger ikke mer. Jeg er en enkel sjel. Ja, men bare forklare det. Jeg ble helt satt under jeg står på håret ditt. Jeg klarer ikke å snakke. Jeg vet det. Du ser ut som en sånn 50-tals pinne. Samt jeg gjorde pinne? Hva som skjer? Jeg griner nesten. Ja. Herregud, så fin er du. Det vet jeg. Åh. Raclette er på en måte en slags riffla grillflate. Åja. Men så er det en skuff under, så du har raclette-osten oppi, for den varmen gjør at det stråler jo nedover også. Er det raclette-ost da? Ikke jo. Så du har ikke en ostefondue i tillegg? Ok, dette er kjempespennende.
Du får se når du kommer hjem til meg på raclette. Eller vi gjør det her. Men hvis det blir noen som tenner på dette, sponsorfolk... Tenner så, er vel rett av ordet også. Så er det faktisk helt fullt i denne sesongen på sponsor. Det må bli til sesong 2. Vi må lage en sesong til da, for å få plass til alle sponsorene. Nå er jo du forelsket i meg med dette håret og de pin-up-vibbene mine. Ja, det er bare leopard. Greier også å ødelegge litt Nei, for meg. Den kommer du til å like, Håk. Jeg tviler på det. Ja, det kommer til å bli så bra. Okay. Men da trenger vi en som kan sponsre oss med en raclette. Ja. Vi trenger noen som har sølvløk. Og yes. Vi trenger noen som har raclette-ost. Og vi trenger noen som har ost, ja. Og ja. Kjøtt. Kjøtt. Men du, når du sier kjøtt, gjør det en gang til. Jeg bare sier det. Kjøtt. Ja, for jeg får kjeft deg. Som influencer så får jeg kjeft fra Østlandet når jeg sier kjøtt. Kylling, kyst. Kino. 20 sjøsyke skilpadder på skiskyting i Nordsjøen. For jeg burde jo sagt kjøtt, kino, kyst. Ja, nei, men har du talefeil, så har du talefeil. Jeg har slitt med det hele livet. Men er det talefeil, eller er det dialekt? Det er en talefeil. Ja, for du er god på språk. Ja, men jeg har samme talefeil selv, så jeg sier jo skinka og... Jo, men vi er jo fra samme sted. Ja. Det er jo derfor. Kan det ha vært noe i vannet? Ja. Er det noe i døpefonten? Eller i dusjen? Ikke i dusjen. Nei. Svelger du vatten i dusjen, du? Det er henne. Du har underbitt. Kommer litt an på om jeg dusjer opp mer eller ei. Å ja, det er yoga. I går her på bordet nå, så har jeg skjert opp. Vi hadde jo ikke sånn fat her. Men bare gjør det sånn. Ja. Julebrød. Jeg har aldri likt det. Liker du det? Jeg liker det vanligvis hvis ikke det blir bare helt ut på et bord på en pub. Ja, hvor sikkert folk har parkert på det røde og arkeligt. Det er så mye DNA på det bordet der at... Ok. Men vi prøver. Jeg prøver nå. Jeg synes det er best med smør. Ok, er det greia? Du skal bruke det som brød? Ja. Jeg trodde det var kaga, liksom. Vi kalte det julebrød, men det var kaga. Nei. Men det var ikke så ille. Det var veldig mykt. Det her er jo sånne sukkater og dukater og rosiner. Å, og... Lina. Lina. Det, jeg tenkte, jeg er jo eldre enn henne, men så gammel jeg ikke, tenkte jeg. Nei. Det er jo du som er det. Nei, men da har vi jo forstått at du ikke spiser det, eller spiser du det? Jeg spiser det. Ja, men normalt. Er det en del av... Ikke, jeg pleier ikke å skrive på handlelist at nå skal jeg ha julebrød. Nei, men du er i den generasjonen som har et forhold til julebrød. Dette er ikke generasjonsgreia. Jo, det Nei, tror jeg. Alt for deg, bare fordi du plutselig innså at jeg er eldre enn jeg ser ut til... Så skal du bruke det mot meg ved hver anledning. Men dette er jo en gave at du får julebrød av meg, av Lina. Ja, men se det. Din generasjon er jo vokst opp med julebrød. Det var jo det eneste dere hadde, sikkert. Oh, under ja. Krigen. Er det sånn sparebrød, dette her? Sånn, herregud! Sånn for... okay. Du vet at, kjenner du til en julekake som heter Fattigmann? Ja. Det er den absolutt dyreste julekake det går an å lage. Det skal jo være kognak i og gullstøv og alt mulig. Å oh, ja, skal det. Mm. Hvorfor heter det Fattigmann da? Nei, det er jo det folk har diskutert. I generasjoner. Ja, for dette har jeg aldri tenkt på. Nei. Så jeg satt en sukkett i halsen. Ikke sukkett. Det er noe gøy. En sukkett. Ja. Er ikke det en sånn... Og det er sånn, ikke sånn at Timon og Pumba, ja, det er ikke en sånn. Jeg kan du spørre. Er ikke det sånn som kommer opp av sanden? Jeg tenker de heter sukkett. Jeg er så glad at det bare blir denne sesongen, for jeg orker ikke dette. Altså, dette... Jeg vet ikke hva... Jeg føler jeg må synke til ditt nivå av og til, ja, for at du skal skjønne. Du gjorde det, for du så på meg at jeg tenkte på de som kommer opp av jorda. Jeg vet hva du tenker på, ting som kommer opp av jorda. Men det, sopp og sånn. Ja, en episode hadde jeg tenkt. En episode hadde jeg tenkt uten sopp. Og så klarte du det ikke. Jeg skal ikke ha tid. Men kan du bruke tid og ditt egentlig? Jeg har jo sånn, jeg er jo litt avhengig av å av og til gå i meg selv. Hvordan? Da mediterer, ikke sånn. Herregud. Men at jeg må meditere, jeg må slappe av, jeg må få ting på avstand, jeg må ha et sånn zen-moment. Ja, men nå er du ironisk. Nei. Du driver ikke med meditasjon. Jo, eller middagskvil, som ungene mine kaller det. Ja. Men det er jo en slags meditasjon. Ja, du tar hensyn til deg selv, ja, i hvert fall. Ikke til de rundt deg. Jeg lytter til kroppen. For jeg har av og til det som, det har vel kanskje ikke du opplevd, men når du jobber veldig mye. og så kommer du hjem fra jobb, og så kjenner du, altså kroppen er helt gåen. Mm-hmm. Men hovedet sier, det kan du drite deg i. Nå skal vi holde på et par timer og bare tjata. Ja. Ja.
Så blir det en sånn tankekjør, ofte mellom meg og Gud. Ja. Og så har vi lange og dype samtaler om det, meg og han. Mm. Vi har løpende enveiskommunikasjon. Ja. Og så er det ting som dukker opp, som jeg tenker på ditt og datt, og særlig nå når det nærmer seg jul, for det er ikke nødvendigvis min favoritt høytid, for det er... Jeg vet ikke, jeg bare føler at... det kan være innbilt, men jeg tror det er sant, for... Det er jo en sånn høytid hvor alle skal være så glad. Mm. Kan jeg si en ting nå, før du går videre? Ja, er det snorten som renner? Nei, det er bare dette. Vi må huske at vi kan nå bruke dette som en teaser mot siste episode før jul. Ja. For da skal vi ha dette som tema, dette som du nå kommer inn på. Ja, jeg vet det. Dette derfor er bare en teaser. Du må ikke røpe alt. Nei. Men alle som er interessert i dette temaet, de kan også lytte i episode 7. Ja, og den blir så mørk fra min side at du... aner ikke. Folk kommer til å grue seg til jul. Dette er så typisk influensere å gi drypp og si kutte strengen og bare vent til episode 7. Men husker du når farmen fikk et drypp en gang? Det var ikke... Det artet seg litt annerledes fra. Ja. Skal du smide deg nå? Jeg er nødt for det, for du har jo åpnet nasegreiene her, så det renner jo fader i andre kanaler. Helsikkens luger med seks leketøy. Appellerer det? Ja. Det var en lang pause. Ja, jeg måtte tenke litt på det, for jeg er jo en praktiker, så jeg begynte jo å tenke at det må jo, altså hvis du skal ha plass til sexlegetøy inni de lukene, det må jo være en jævla svære kalender. Nei, for du tenker at det bare skal være en sånn som du skal stappe babben inn i. De er jo store. Men sexlegetøy anno 2023, det kan jo være bittesmå sånne sommerfogler. Så du plasserer de rett på klitoris. Okay. Og så bare skjer det magiske ting. Nei, det er små luker nå, ja, men jeg får ikke være med på det hvis jeg skulle ta og klistre en flagg. Det er sikkert du som klistrer den der, ja. Det er, ja, så, ja, men det var det eneste. Ikke det gleden? Og så skal jeg bare sitte og se på. Nå blir jeg kvalm, faktisk. Jeg ser disse bildene om at du med den snotten plasserer den der sommerfoglen på et eller annet menneske. Det er jo kjekt. Der har jeg vært flinke. Ja, på hva måte? For det der med kjøpepress og sånn. For jeg tok jo en sånn DNA-test. Jeg vet ikke om jeg har snakket om det. Jo da, det har du snakket om. Ja. Og fant ut at jeg er 0,9% jøde. Ja, det husker jeg som du sa. Nei. Og 0,9% jøde er jo ikke sånn fryktelig mye, men det er jo nok. Ja, det er nok til at du kan gjøre et poeng ut av det. Til at jeg spiller jødekortet da. Ja. Og det er til min fordel. Så når jeg husker når guttene mine for et par uker siden kom ønskelister til jul, da sa jeg at mitt folk feirer ikke den høytiden. Nei. Så sorry, den kan jeg gjøre til mamma. Jeg driter i det. Ja. Jeg kan ta imot gaver, jeg kan bare ikke gi. Ja. Ja. Så enkelt og greit, så jeg har sluppet lett ifra det. Igjen et bevis på at det var ikke du som ga meg den Leo-sokken. Det var altså hun som ikke er av jødisk herkomst, mest sannsynlig hun som skriver tekstene for deg. Men det er fint dette her. Du vet hva, du har, nå har du lullet deg inn i en eller annen alternativ virkelighet. Så faen, nei, for henne på deg. Herlighet. Er det pasjonsfrukt? Skal jeg ta en slukk? Ja, men jeg tror dette kan være noe ungene kan like faktisk. Å, herlighet. Om det er pasjonsfrukt. Hva er det for noe? Nei, ikke rab. Jeg er klar til å levere noe. Jeg er inni meg. Nei, men skal ikke rabe. Ja, men skal folk likte det. Jeg likte det så godt. Dette var jo dritgodt. Jeg ser for meg den med kanskje litt kalinka. Nei, det er jo tungene. Ja, stemmer det. Ja, pluss at det er ikke lov å ha reklame for alkohol, det må vi jo lære oss. Det var ikke reklame for alkohol. Du sa et ord der som er en alkoholholdig drikk. Men er det da reklame? Ja, du snakker om det i en kommersiell sammenheng. Ja, så når jeg kjørte ned her i Forden, men i dag så er det reklame for Ford. Vet du hva vi skal gjøre nå? Vi skal lage en egen avtale her, hvor du står ansvarlig for alle brudd på markedsføringsloven og alkoholloven og sex-trafficking-loven. Fordi at dette her... Sex-trafficking? Hvor kom det inn i ja, det er jo ikke tatt ut av løsa lufta, følte jeg. Jeg vil bare må liksom legge meg helt sånn ut i det breie her for å unngå å bli bøtelagt. Ja, men du, før vi går videre, så vil jeg bare gjøre fortsatt litt reklame for sideskola. Ja. Her holder jeg en boks i hånda, en sukkerfri sideskola, og på den står det bare ungdomsuttrykk, ikke på den du holder da. Men her er det bøsen, pigene, løgnas, utkrøbben, fjøl og torsjen. Altså, jeg tror det er jo ikke byringer, et ungdomsuttrykk. Eller, men det er sånn ungdommer burde. De som burde. Står på baksiden der, så du holder hånden din, det er ungdomsuttrykk. Åja, unnskyld. Salig. Da kan du lese de. Og Nobelsprisen går ikke til Veronica Simonet-Fjell. Hvordan kunne du vite det? Du er eldre enn meg. Du holdt jo boksen mot meg. Og nå ser jeg at det står liksom YOLO, emo, fluss, hook, fluss. Hva det betyr? Fluss? Ja, fluss også. Snakker de om den? Hooke, jeg tror ikke de bruker det ordet på det. Blogg, snap,
Yeah. G-I-D, det betyr glad i deg, det vet jeg. Takk, epic, like måte. Ditcha, noob, det nybegynner, sånn som jeg er. Dope, fucka, tær. Det vet jeg hva det betyr. Ikke suge, OMG. Ikke suge? Ja, men står det egentlig... står det ASMR her? Nei. Nei, det gjør ikke det. Vi burde egentlig... Nei.